Nevn en unnskyldning for å komme for sent på jobb. Kitty, der var du veldig kjapp. Ja, togstans. Eller tog... Ja. Og vi sjekker. Det der, men det ikke over, så du kan toppe det. Forsovelse. Forsovelse, sier du. Skal vi se om det over? Nei! Det akkurat over! Hver eneste gang! Du, verden, altså! Hoi. Kjære folkens, altså her går Martin skal ha gudos for det. Han kom seg akkurat over familien Nilsens svar. Det får man se. Utrolig bra jobba. Men så, kjære Tiril, nå skal vi sjekke om du snakker av egen erfaring. Din jobb er å være idrettsutøver. Du skal møte opp til forskjellige treninger og alt mulig. Nevn en unnskyldning for å komme for sent på jobb. Sykdom. Sykdom. Mm. Snakker vi da om sykdom? Ja, mye sykdom. Ja, men vi sier sykdom. Ja, vi sier sykdom. Ok, vi sjekker. Sykdom er der. Bare tenk. Georg, er dette en verden du kan identifisere deg med, eller er det uaktuelt for deg å drive med sånt? Nevn en unnskyldning for å komme for sent på jobb. Klokka stoppet. Eller vekkeklokka sviktet. Jeg våkna med et morgenjordbær og oppdaget at vekkeklokka hadde... Ja. Vekkeklokka virker ikke. Nei. Ok, vi sjekker. Det er feil. Det er feil, og det betyr at du må være litt forsiktig, Stian. Ja. Mm. Nevn en unnskyldning for å komme for sent på jobb. Trafikkulykke. Trafikkulykke, ja. Ganske spesifikt der, altså. Det kan jo dessverre skje. Skal vi sjekke? Det er der. Martin, du klarte å toppe det og trekke runden med deg til din gjeng. Men nå lurer jeg på om du kan nevne en unnskyldning for å komme for sent på jobb. Ja, nå står det helt stille. Mm. Kom igjen. Bare si det, ellers at jeg ikke går ut. Ja, nå. Og nå. Kom igjen! Nå. Jeg aner ikke. Du må bare si noe! Du har jernteppe. Helt jernteppe. Ja. Sverre Martin, det var all den tiden vi kunne bruke på... Oi, oi, oi. Her er noen som er gira på å svare på... Nevne en unnskyldning for å komme for sent på jobb. Tiril, du vet hva det betyr at det er to ekser nå. Det betyr at hvis du svarer feil, så går det over til gjengen her, og dem er gira på å svare! Ja, da... Nevne en unnskyldning nå! Ja, da tror jeg det har noe med et dyr å gjøre. Husdyret ditt. Det er noe med dyret. Det er noe med dyret. Det er noe med dyret ditt. Ja. Altså, dyret kan være sjukt, eller... Det har noe med dyr, ja. Husdyr å gjøre. Ja. Jeg skjønner. Finne på en unnskyldning rundt det. Bikkja er sjuk, katta er... Ja, et eller annet. Skjønner. Skjønner. Vi sjekker. Det er feil! Det er feil, det. Det begynner å bli... Det begynner å bli et slags system over deg i kveld. Ja. Rett og slett. Ja. Og nå er det jo sånn at dere har fått god tid til å diskutere. Ja. Nevn en unnskyldning for å komme for sent på jobb. Jeg vil sjekke med familien først. Jeg liker Kitty. At du gjør det. Ja. Kitty? Ja, jeg går for biltrøbbel. Altså, at bilen starta ikke. Bilen starta ikke. Jannike? Hva har du brukt når du har kommet for sent? Babyen bæsja akkurat i det vi skulle gå ut av døra. Oi. Sitte bleie. Oi, ja, akkurat. Jeg skjønner. Anne? Mobilen streka. Mobilen streka. Mm. Og på den var... Alarmen. Alarmen nettopp. Fritjof, det er tøft her da. Ja. Det er liksom, du får... Jeg hadde jo egentlig bestemt meg for en fjerde ting. Men nå ble jeg veldig i tvil da. Ja, akkurat. Og det er jo sånn at, svarer du riktig nå, så... Ja, det er jo veldig mange som ikke driver med tog og sånn. Men driver med bil. Mm. Men så er det jo, for trafikken er en annen ting enn at bilen, jeg sier bilen starta ikke. Nei. Det er noe gært med bilen. Ja, for at du kunne gjerne fortsatt å diskutere med deg selv, ja. Men du må nesten stoppe på et punkt da. Ja. Du svarer der. Biltrøbbel. Ja. Ok, da sjekker vi det. Det er der! Det er der! Det var riktig! Det var riktig! Da tømmer vi tavla nummer 7! Være, ja. Og nummer 5. Ungene, vet du. Vi har spurt 100 nordmenn, nevn et sted du kan trykke. Og alle sammen svart at du kan trykke her for å abonnere, og du kan trykke her for å se flere videoer fra familieduellen. Så nå må du trykke da. Trykk her, eller der. Eller du kan trykke her, eller der. Eller begge plasser. Trykk, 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 trykk.
blir veldig trykk av stemning hvis du ikke trykker noe, for jeg står her og bare sier trykk, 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 alt jeg sier, trykk, sier en gang til, trykk, trykk.